I dette kurset skal vi vise hvordan vi melder på og betaler for lag i Sportsadmin. Velg arrangement i menyen på venstre side, og deretter påmelding. Søk opp arrangementet du skal melde på lag til. Velg arrangementet ved å klikke på navnet. Velg meld på lag. Her vises en oversikt over klasser og øvelser. Velg den klassen og øvelsen laget skal meldes på til, og klikk neste. Velg nytt lag. Laget er nå opprettet. For å legge til deltakere, klikk på legg til deltaker. Dersom det er ønskelig med lagleder, klikk på legg til. Lagsnavn kan endres ved å dobbeltklikke på navnet. Søk frem og merk av de deltakerne du ønsker å legge til på laget. Klikk så velg. Ved endring av rekkefølge på deltakerne, merk ønsket deltaker og benytt knappene flytt opp eller flytt ned. Klikk fullfør for å fullføre påmeldingen. Alle påmeldinger må bekreftes i handlekurven. Dersom arrangementet er satt opp med deltakeravgift og onlinebetaling i Sportsadmin, vil neste steg være betalingsmodulen. Klikk på bekreft og betal valgte. Betalingsmodulen har to valgmuligheter. I dette tilfellet velger vi bekreft med mobilapp. Skriv inn brukernavn eller fødselsdato og klikk fortsett. Bekreft betalingen med mobiltelefonen, og transaksjonen blir gjennomført. Transaksjonen er nå gjennomført, og kvitteringssiden vises. Det er også mulig å laste ned kvitteringer under menypunktet Vis betalingshistorikk. Klikk på Gå til arrangementet for å gjøre flere påmeldinger, eller for å se gjennomførte påmeldinger. Det er også mulig å endre navnet på laget etter påmeldingen er bekreftet og betalt. Klikk på lagsnavnet. Dobbeltklikk på lagsnavnet for å endre navnet. Klikk på fullfør for å fullføre endringen av lagsnavnet. Vi har nå gått gjennom lagspåmelding og betaling i Sportsadmin, og dette kurset er ferdig.